I dag er det 17. mai, bursdag og nyttårsaften og julaften på en gang. Vipps Go, det er starten på det hele. Starten der hvor vi utfordrer kortet for alvor i mange betalingssituasjoner, Rune. Ja. I dag så har vi akkurat sittet og gjort bestillinger av burger her inne på Munchies i Torvald Meyers gate. Det en veldig enkel kjøpsopplevelse. Snart så vil Vipps være tilgjengelig på absolutt alle betalingssteder. Og vi kan i møte seg enklere betaling, både når du i butikken, når du skal betale faktura, og når du handler på nettet. Men vi får ikke til det hvis vi sitter her. Nå må vi gå. Ha det bra.